Feminismu stund nummer 16. 17. Timotheus brev 2, 8 og 2. 17. Timotheus 2, 8 og 2. Tu tess vegna, sonur mun, ver sterkur i nøyene som i Kristi Jesus. Og de ting som du har hørt av mer mellom mange vittner, hinne somo lyde til trofaston mannen til, hverjer vera skulle fører fire at læra ærar øysene. For at du skal høyre at jeg har tøyt hatta 100% rett etter King James Bibelene, Guds Bibel, så leser jeg det i King James, øysene 4 der. 2 Timothy 2. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Ja. Hattu det. Det som Paulus hei lært Timotheus, det skulle han læra ærar menn, som var førefyrir at læra ærar øysene. Ja, men hvor stendet det ikke annor? Tui, mansens myndeløyge, han essensen nøyas nær. Paulus hei lært Timotheus. Timotheus skulle lære æra menn, mævor, til mann, til menn, til æra menn. Det kunne kone så ikke øysen lære, jo, det kunne ha sagt hans. Til akkurat hva det kunne. Og til akkurat hva det skulle. Vi klister for munn. Det lærer ikke. Det lærer ikke. Gjør så vel.